Det er viktig å beherske sykkelen før du skal ut i trafikken. Vi har laget noen enkle øvelser som du kan trene på hjemme. Du trenger kun kritt, noen tomflasker og en plankestubb. Øvelse 1 er for å øve balansen. Tegn opp et felt som er 5 meter langt og 40 cm bredt. Du skal sykle sakte og bruke minst 10 sekunder gjennom det opptegnede feltet og ikke berøre noen av kantene. Et tips er å løfte blikket og se langt frem. Gjenta øvelsen flere ganger.